Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og i dag skal vi spille Super Mario Games. Det er tirsdag, og da vet du sikkert hvilken dag det er, og hva vi skal spille. Så det ser du sikkert da. Men yes, vi spiller på mappen Super Mario Games 4. Det er fryktelig, fryktelig lenge siden jeg har spilt, så jeg er virkelig spent på hvordan det her kommer til å gå. Jeg er bare vant til å spille den helt nye SK4. Wow! Nei, nei! Nei. Ja, ja, sånn kan det gå. Ok, vi har hoppet inn i et nytt game, og det er Super Mario Games 7 nok en gang, og ja. Selv om vi dør på starten, så gir vi jo ikke opp, så absolutt ikke. Vi skal ta den her, og her får vi et sverd også. Og vi skal springe vekk, Ok, greit, skal vi kjøre nå. Det er ingen som forlater oss. Ja, på en måte ikke. Vi fikk sverd der. Åh, skal vi ta den? Nei, ok, greit. Jeg tror den fikk sverd, da. Åh, Jesus, jeg har vært livredd. Greit, vi skal ta på stormer der, ta på sånn, og så skal vi gjøre det der, og så, hello, you mighty old fellow. Ikke komme med meg, Ok, greit. Ja, tusen takk, Vi har to diamanter, Ok, greit, ok, vi trenger sticks, Ok, sticks, sticks and stones, that's what we going to do. Ja. Ok, vi fikk faktisk en diamant, vi har to diamanter. Åh, nice. Ok, greit. Det her er det oransje huset. Vi skal gå opp i det, siden jeg vet at det er masse tilt hus der. Og dere skyene har begynt å irritere meg veldig masse. Men ok, greit. Ja, greit. Ok, her ser jeg det en person. Ok. Hello, du. Ok, hello, du. Vi skal ta her, Kom igjen, kom igjen. Ja da. Herlig. Herlig. Greit. Ok, nå er vi ingen sky. Åh, seks. Der, sånn. Irriterende skya. Skal vi se, hvordan får vi av skyene? Cloud. View settings, quality. Performance. Quality. Details. Clouds off. Ok, der. Nå fikk du skru dem av. Herlig. Greit, her er det siste. Vi skal faktisk ha på oss iron boots vår. Vi skal ikke ha på oss veldig mye annet. Og så trenger vi da, skal vi spise da? Vet du, ja, vi gjør det. Vi har to pumpkin pie nå, og så spiser vi for å begynne å lyse litt hungry her nå. Ok, rett, så vi skal gå lenger opp her nå. Vi er sikre på toppetasjen. Ja, det er vi. Og da skal vi over her til å finne de andre tiltusen. Endelig, chainleggings og en TNT. Det takker ikke nei til, altså. Det gjør ikke vi. Cobweb, herlig, og to golden swords, det trenger vi ikke. Nå skal vi ta den her også. Og wow, her fikk vi inn musikken vår. Og sjekke her da, nå er vi veldig sekt. Jeg gir meg aldri en nødvendig til Super Games. Jeg skal vinne, altså. Ok, greit. Skal vi se, en av den kyste her også. Ja da, det er det. To flytende stil. Nice. Så tenker jeg meg egentlig ganske... ganske stacked og ganske overpowered, som jeg ikke har fått sikkert tatt. Det er jo suverent, og har jeg fått to tiles siste av. Nice, great, ok. Da skal vi crafte diamanter våre. Sånn, herlig. Så skal vi, vet du, vi har et stone sword. Det var et stone stensverd. Faktisk satt den inn her. Sånn, for jeg trenger det ikke, og jeg vil ikke at andre folk skal få det heller. Hvis de ikke har det fra før av. Ja, ok. Beklager det her. Der, ok, ja, hva vi trenger nå? Vi trenger egentlig masseparten. Ok, her er maskinen. Ok, bomma på den her. Men jeg fikk noen hit her. Der, og vi tok en enkelt ut. Så fikk en egentlig ganske enkelt, selv om vi holdt nesten på å dø. Men det må dere fortelle noen. Ikke fortelle noen. Der, greit. Sånn, da har vi massevis av ting som vi absolutt ikke trenger. Og da må vi bare sette den i en eller annen plassen. Hvor ingen finner det, I guess. Og det vil bli nedi her nede i hjørnet, lille PS-hjørnet. Ja, jeg er veldig flink til å finne på navn, det er jeg fullt klar over. Ikke kommenter det, jeg er flink til å finne på navn, PS-hjørnet. Det er et suverent navn også, det er det, det er det. Kåre PS-hjørnet, 62. Greit. Sånn, da går turen videre, vi skal bortover og skal se om vi finner noen andre folk. Tror du kanskje noen som er at vi er stranda? Det tar to der, men jeg mangler bare egentlig en annen chestplate, så har jeg egentlig fullt iron, og da er vi too OP for this, mindre om ikke jeg har shitloads of ammunition on their bow, I mean arrows, if don't they have very much arrows.
Den vi har prediskrevet. Ok. Greit, skal vi se, vi ser ingen her, ingen i midten, ingen som her i midten. Og det vel egentlig for så vidt helt greit, med tanke på at ikke teamers. Men der har vi en med Iron Chestplate. Vi har en til her, som har faktisk... ja, nå ser jeg noe FFA her også, men det vil ikke jeg. Jeg vil egentlig ikke ha noe FFA helt tatt. Kan det være det han der Aqua Rocks har? Nå begynner jeg å tenke på at han har faktisk diamanter, det. Så han sier fair. Ok, skal vi se nå. Vi skulle egentlig tenkt Arrows her nå. Og, ja, men tysk selvfølgelig. Selvfølgelig han tysk. Selvfølgelig. Ah, selvfølgelig han tysk. Hvilket sveit er det? Han der har jeg egentlig. Sånn generelt sett. Jeg vil egentlig ta ut han her. Fordi at han har Iron Chestplate. Og det har ikke jeg. Men det tror jeg vi må vente med litt rønn akkurat nå. For nå tror jeg nok vi må vente dette match. Nå skal vi se nå, vi skal komme oss bort tid nå, så skal vi ta oss med noen meloner, ikke det trenger det egentlig, men ok, nå kjenner vi en fyr her, ok, kjenner en annen fyr her også, han kommer garantert å gå til meg, men nå fikk jeg selvfølgelig killen mitt, han tok killen mitt, det var egentlig mitt kill, ok, men jeg tror kanskje han følger etter meg nå, eller kanskje ikke. Jo, der igjen. Har han der også? Nei, ok. Han har faktisk diamantsverd i enchantet han. Ok. Dette i kampen her tror jeg kan bli litt mer... litt mer sånn... yes. Please. Team. Ok. Greit. Han har faktisk et enchantet diamantsverd. Noe som blir ganske sånn faked. Og hvis jeg, men det som skjer vet du, når vi teamer nå, det at for eksempel hvis jeg tar han her nå, og så mister jeg health, så kan det være at han der tar og backstabber meg. Helt og slett egentlig, fordi at sånn er liksom litt sånn games her. Men greit, nå er på Saran og fyren. Det skal vi ikke la han ikke lang få. Men han bare... Ok, greit. Ja. Skal bare komme oss tilbake. Wow. Der, sånn, nå veldig lav. Hvis han klarer å få kill her nå. Hvis han klarer å få et kill, for nå er jeg ekstremt lav. Jeg har veldig lite health igjen, og skal vi se nå. Sniper die, do you. Og ja, jeg vet ikke vi er ganske ekker mot den her nå, jeg vet det. Jeg vet at vi er veldig ekker mot den nå. Men sånn er det bare, der da, der. Good job. Kanskje jeg har jo masse bort nå av helfen på han siden at... Siden at jeg har så masse bort med han siden av en diamantsverd, men det tror jeg nok, det går helt fint. Det er teamer som gjelder for meg. Teamer som gjelder for meg, og det er... Iron Chess. Plate. Please, ok, tusen takk. Sånn, der, oi, shit. Der, yes, go. Yes, go. Go, ok. Yeah, skal vi se hvor vi har den nå, der har den der. Jeg skal prøve å få et eller annet sånn road hits her nå, sånn. Så skal vi prøve å få den opp til den perfekte punktet hvor vi kan combo hit igjen, og det er... Der da, for eksempel. Ok. Ok, rett. Ok, rett. Tenk litt, ikke så veldig bra om her. Men, vi får se nå. Fikk vi i alle fall noen hits på den her? Det gjorde vi. Jeg vet ikke om det var så veldig mange, i så fall. Så her, vi får gjøre sånn her. Så det som har vært perfekt nå, det er egentlig klart å sotte inn på, i fyr flamma. Det har vært perfekt, liksom. Ok. Det har vært perfekt, har det vært. Ok, men hvis det vi skal prøve på, at når han kommer etter med oss her og sånn der. Sånn der da, perfekt. Åh, perfekt. For da, nå er han død. Ja, hvis ikke han gjør det der da. Nå, vet du.
Ok, for noen lav, noen lav. Du må slutt! Noen vil jeg ta deg. Ok. Ok, greit. Sånn der. Greit, det der funker ikke. Nå må du... Nei, du! Ok, sånn, kom igjen. Han er så... Nå sjekker jeg seg opp et hjørne. Nei, da fikk jeg litt tid på han. Fikk vi skytt, tror jeg. Vet ikke. Der fikk vi enda litt på han. Herlig. Spring opp her. Spring tilbake! Nei, hvorfor gjør du det her, sniper? Du! Slutt å hit meg. Kom igjen. Kom igjen da! Sånn seriøst, kom igjen! Han her begynner å irritere meg, sånn. Han her har sånn irriterende serum i seg. Nei, nå må du slutte, altså! Kom igjen! Der, ja! Tusen takk! Yes! GG! Han er mye dyrere meg. Sånn skikkelig mye, også. Herregud, han er mye dyrere meg. Yes, jeg må si tusen hjertelig takk for å stå på videoen her. I hvert fall ganske artig å spille Swan Games. Veldig viktig å ikke gi seg. Det var det første som startet det. Og ikke bli irritert så veldig lett som jeg blir av han fyren der, for han var veldig irriterende. Han var ekstremt irriterende når jeg vet at han har veldig lite liv igjen, og så holder han på bare å klare å få masse sånn incredible, nice, syke hits på meg med den rollen sin. Og så videre, og så videre, og så videre. Ja, skal faktisk skru på clouds her nå. Skal vi se, quality, details, clouds, fancy, der, ok. Samtidig, tusen hjertelig for å stå på videoen. Du får legge en tommel opp, det har vært kjempekult noe gjort. Du får klikk på, du får kommentere, du får klikk på like, du får abonner, og så sees vi i morgen med en splitter ny video. Mitt navn er Norvein, over og ut.